Takk for anledningen til å være her. Det er jo en usedvanlig aktuell problemstilling dere reiser. Spesielt så har det jo blitt veldig aktuelt nå det siste halvåret egentlig, hvor delingsøkonomi, skatt, velferd, altså alle disse nye diskusjonene har preget også media og mer den daglige debatten. Og vi ser jo hele tiden, og vi hører om selskaper som har kreative innretningsformer, stadig nye måter å organisere seg vekk fra ansvar på, stadig mer utspekulerte metoder for å unndra seg skatt. Kort og godt, hvordan egentlig det teknologiske framskrittet, som vi jo omfavner og synes er bra, men hvordan det utfordrer både samfunnet vårt, velferden vår, bedriftene våre og, som du sier, arbeidsfolk. Vi i fagbevegelsen blir jo ofte henvist til det litt mer sånn proteksjonistiske hjørnet i debatten. Framstilt for å være ihuga motstander av all ny teknologi, litt sånn luditter, ikke sant? Men jeg kan røpe for denne forsamlingen at det er bare tøys. Jeg har både sett internett, jeg har vært på internett, selv om jeg gikk tomhent fra biblioteket jeg skulle låne pocketutgaven av Facebook. Den hadde de ikke. Men vi er jo i LO veldig opptatt av å bidra til å finne de gode løsningene. Løsninger som kan både sikre et bærekraftig samfunn, og som kan sikre et sterkt næringsliv. Men også en løsning som skaper de gode jobbene. Og det er disse tingene, å få disse tingene til å henge sammen, som jeg mener er den store og viktige oppgaven vår nå fremover. Og da leser jeg og hører jo nå at det er mange som heter at nå har vi altså et frislipp av, vi har et arbeidsmarked, vi har skattesystemer som ikke henger med i Uber-tid og så videre. Og da er løsningen mer liberalisering, mer deregulering. Og skal vi følge den linja som enkelte nå tar til ordet for, ja, så frykter jeg fort at vi kommer til å bevege oss fra et samfunn hvor vi i dag tar en del ting for gitt, til et samfunn der veldig mye kommer til å koste deg mye penger, og der lønna di ikke kommer til å være i nærheten av det du har i dag. Så skal jeg mase mye om det dere allerede vet når det gjelder multinasjonale selskaper, men tenk litt på dette. Et selskap som Google, de omsatte altså reklame i Norge for 1,9 milliarder kroner i fjor. 1,9 milliarder. Så 1000 kroner spørsmålet til dere, for det er nesten det det er. Hvor mye skatt betalte de? De betalte altså skatt for 1,9 millioner kroner i skatt. Og forklaringen på dette er jo at reklameinntektene først rutes inn til Irland, og så videre via litt sånne intrikate systemer, en reise som gjør at selskapet knapt betaler skatt av de reklameinntektene de tjener. Og dette i en situasjon hvor norsk mediebransje kutter over en lav sko, hvor de ansatte mister jobben over en lav sko, og hvor mediene sliter dramatisk med bortfall av reklameinntekter blant annet. Kort fortalt så bruker altså veldig mange av de store og kapitalsterke selskapene mye ressurser på den beste skattekompetansen for å tilpasse seg, for å ikke komme i skatteposisjon. Og det er vanskelig å tette alle hullene. Jeg hørte veldig nøye etter både det Åsnes sa og det Madsen sa, men det er vanskelig å tette alle hullene. To grunner til det egentlig. For det første så er det veldig mange avtaler mellom landene, og dernest fordi det krever forhandlinger mellom myndighetene hver eneste gang man skal gjøre den type endringer. Så å skissere problemstillingene er jo den lette delen av det egentlig, men å løse dem er vanskelig. Men jeg har en tilnærming til det som, jeg mener, altså vi krever jo ikke en skatt for å plage folk, for å plage bedrifter. Vi krever en skatt fordi det handler om noen verdier, og det handler om noen prinsipper, being business worthy blant annet. Vi skal finansiere vår felles velferd,
skole, helse, barnehage og så videre. Vi skal bidra til å fremme sysselsetting og verdiskaping, og vi skal bidra til utjevning og rettferdig fordeling, hvor prinsippet om at de som har sterkest rygg, er de som skal bidra mest. Ikke sant? Vi skattlegger ikke for å plage folk. Men de samme selskapene som trikser med skatten, og jeg bruker ordet trikser med skatten litt bevisst, for dette er jo en bevisst skatteplanlegging for å nettopp unngå å komme i skatteposisjon. De nyter jo nettopp godt av det faktum som vi har finansiert med skattepenger. Rammebetingelser er jo for bedriftene usedvanlig viktig. Det at du har forutsigbare rammebetingelser, det at du har medarbeidere med høy kompetanse, et godt skoleverk, det at du har en god infrastruktur til å fordele varer og tjenester på, er jo nettopp det som gjør at selskapene ønsker å etablere seg. Men alt dette koster jo. Alt dette finansieres via skatt. Og da må også alle være med å betale, og det gjelder også store multinasjonale selskaper. Og det her internasjonale avtaler også er en del av løsningen, en viktig del av løsningen. Fagbevegelsen har lenge jobbet for dette. I Europa så har vi gått i front, også fra norsk side, for å bidra til å få felles europeiske løsninger. Og som flere av dere var inne på i stad, så er det jo sånn at vi må komme dit hen, om man kan like EU eller ei, men jeg mener at man må komme dit hen, at det ikke lenger blir et race to the bottom i forhold til å ha de mest gunstige selskapsskattereglene, slik vi har sett tendenser til både fra Irland og delvis også og Danmark. Og jeg syns ikke det er greit at det som i praksis kan være en taxitur fra Stovner til Skøyen, skal skattlegges på Bahamas. Det er ingen på Bahamas som bygger vei i Norge. Men sånn er det faktisk i dag. Hvis du, nå har ikke jeg gjort det, men altså det har sett at mennesker har gjort det, ved å bestille en Uber-taxi eller en Uber-drosje, så vil du altså gjennom skattesystemet, hvordan Uber har bygd opp, så vil pengene dine til syvende og sist komme til beskatning på Bahamas. Og igjen, det er lite veibygging i Norge som skjer fra Bahamas. Det er mye snakk om den såkalte delingsøkonomien nå om dagen. Men det nye friksjonsfrie samfunnet, en digital verden uten grenser. Alle disse nye ordene omtaler egentlig det samme fenomenet. Det handler om nye digitale plattformer. Plattformer som nå utfordrer bransje etter bransje. Mediebransjen er kanskje den som har kommet lengst, men også bank og finans er jo nå bransjer som virkelig er under press. Og hvor nye aktører kommer inn, ikke for å bli bank, men for å komme inn for å beite på de områdene hvor profitten er størst. Blir du bank, så blir det krav til kapital og så videre, ikke sant? Så det vil heller ikke være, men de vil gjerne være finansielle aktører oppi dette. Facebook, Google, Amazon, de er jo også nå i en posisjon hvor de ønsker å drive den type virksomhet, som i og for seg også Norwegian har gjort allerede i Norge. Ikke banker i tradisjonell forstand, men tilbydere av finansløsninger som tradisjonelt har vært forbeholdt bankene. Og nå kan du altså overføre penger, vipse, som det kalles. Hvor mange av dere hadde i 2014... Hvor mange av dere hadde da trodd at å vipse skulle plutselig bli et nytt norsk verb? Men det er altså teknologi som nå har kommet så raskt, og som gjør at at endrer spillereglene helt. Du betaler gjennom et fingeravtrykk. Det gir jo utfordringer for bankene og for myndighetene som skal regulere denne virksomheten. Og det er jo heller ingen tvil om at dette påvirker de ansatte i finansbransjen, i mediebransjen. Når denne utviklingen både eskalerer ytterligere, for den har allerede slått hardt inn, spesielt i finans- og mediebransjen, men den kommer jo til å bare fortsette å eskalere. Jeg tror det er ingen som tror at denne utviklingen kommer til å stoppe opp. Det betyr at både antall ansatte blir berørt, men også hvordan antall ansatte jobber, hvilke oppgaver du jobber med, og hvor du jobber, hvilken tilknytning du har til selskapet du jobber i den grad du er ansatt i det selskapet.
Vi ser en utfordring nå knyttet til at selvstendige næringsdrivende, det at du får en løsere tilknytning til arbeidslivet, er en bevegelse som nå er i ferd med å utvikle seg. Det er ikke noe nytt det som skjer egentlig. Det er en ny innpakning av en utvikling som har pågått i årevis. Uber, Airbnb. Airbnb er jo strengt tatt ikke mer avansert enn en digital folkeferiekatalog som vi hadde i gamle dager. Problemet nå er at den dekker ikke bare Norden og Norge. Det er ikke bare sommerhus i Danmark lenger, men det er altså hele verden som ligger åpen for deg. Og hvor de tradisjonelle hotellkjedene nå beveger seg inn for å være en del av nettopp dette markedet. For en del av dem så handler det også å unngå arbeidsgiveransvaret, som Uber og alle disse rettssakene som går nå. Og hvis du unngår arbeidsgiveransvaret, så sparer du bedrifter både i forhold til pensjon, arbeidsgiveravgift, du sparer overtidsbetaling, og ikke minst, du slipper jo å gi noe kompetansepåfyll til de ansatte. Men du kan fritt beite rundt på den kompetansen som finnes i markedet for øvrig. Og når det går gunk, ja, så havner jo regningen da hos deg og meg, og den blir da større, skattetrykket blir da større på oss som er igjen. Derfor så skal jeg avslutte med det som er litt av tilnærmingen vår, innsyn. Det å ha åpenhet og innsyn innsyn i informasjon om hvordan selskapene driver. Så lenge den ikke er tilgjengelig, så er det ingen som kan se dem i korta. Og det var jo litt fascinerende når Uber-sjefen i Norge for ikke så lenge siden presenterte i Aftenposten at han ville gi skatteetaten tilgang på noe data. Liksom som om det var en slags gave til Norge, det han skulle gjøre. Og det var liksom sånn jeg tenkte på det. Det var som om jeg også tenker av og til sånn noen ganger når jeg fyller ut selvangivelsen min, og sånn, ja, jeg får vel heller fortelle staten mye jeg har tjent da. Ikke sant? Men det å ha den åpenheten er svært, svært viktig. Og da, denne høringen som nå er ute, denne land-for-land-rapporteringen som er ute, det er et samarbeid mellom OECD og G20-landene. Og det er en høring som i og for seg er bredere enn bare rene skattespørsmål. Det handler om ansvarlighet, det handler om god forvaltning, åpenhet, i tillegg til å sikre at selskapene betaler riktig skatt til riktig tid og på rett sted. Og en slik nasjonal rapportering, det vil gjøre det enklere for myndighetene å oppdage skattejuks, og det vil også gjøre det enklere å holde selskapene ansvarlige for sine aktiviteter. Dette er bra. Og vi synes det er viktig at myndighetene samarbeider mot utnyttelse av bilaterale skatteavtaler. Og vi ønsker også flere tiltak for identifisering av store multinasjonale selskapers misbruk. Og vi ønsker at Norge skal gå i front og være i forkant på implementering av den type tiltak. Men dessverre så er det sånn at det som ligger der nå av forslag, det innebærer at selskapene kun skal innrapportere til skattemyndighetene der selskapet har morselskap. Og så at ymse informasjonsutvekslingsavtaler skal brukes til å dele informasjon mellom land. Og da er det jo ikke så vanskelig å tenke seg at det kanskje blir det landet med den dårligste informasjonsavtalen som blir det mest populære. Og så vil disse rapportene i tillegg bli underlagt taushetsplikt. Og det kommer jo til å drepe intensjonen om innsyn. Og jeg mener vi må kjempe for åpenhet. Og da skal jeg avslutte med en utfordring, eller en appell egentlig til alle liberalister og andre som kjemper for frislipp av alle tjenester og minst mulig offentlig innblanding, ofte lokalisert i andre partier enn det jeg tilhører. Hva med å jobbe sammen for frislipp av informasjon? Takk for oppmerksomheten. Dette er spennende. Det jeg skal prøve å si noe om nå, det er hva det er som faktisk skjer når et samfunn åpner opp for at kommersielle selskaper er de som utfører velferdsoppgavene våre. Og nå har jo Berg Eriksen sagt noe om inntektsnivået generelt i kommuner og i
private innenfor pleie, omsorg og barnehager. Mens jeg skal snakke om noen konkrete case. Det som er viktig er det at dette handler jo om mennesker, både på tjenestesiden, ansattesiden og de som eier virksomhetene. Så det er et viktig perspektiv å ha med seg. Så jeg skal først ha noen helt sånn overordnede plansjer som sier noe om noen konsekvenser, før jeg går mer inn på denne morsomme oversikten som Mona Tausen brukte for å introdusere meg. Dette er noe som sier noe om konsekvensene for ansatte når de går fra å ha en kommunal arbeidsgiver til å få en privat arbeidsgiver. Dette gjelder barnehage, og det er en barnehage i Oslo. Og oppslaget går ut på at disse tre damene her, de er da fortvila i forbindelse med at barnehagen de jobber med skal privatiseres og skal selges. Fordi det betyr for dem at de går ned i lønn, og de mister pensjonsordningen sine, som er veldig bra. Og dette finnes det mange, mange eksempler på. Men det er altså ikke bare ansatte dette rammer. Det rammer også kommunene og kommunens økonomi. Og dette er et eksempel fra Fagbladet som Fagforbundet har. Og det viser en arbeiderpartipolitiker i Moss kommune som er irritert og opprørt over det som skjer. Situasjonen er den at Moss kommune har inngått en avtale med et selskap som heter Norlandia Care Norge om å drive ett av sykehjemmene i kommunen. Når kommunen så må kutte kostnader fordi de har på grunn av dårlig økonomi, så kutter de i den kommunale omsorgstjenesten, altså det kommunale sykehjemmene, mens Norlandia Care Norge, som driver det ene sykehuset som heter Orkerød, de får 8 millioner mer fordi at de har inngått en avtale som går over 4 år. Så dette har altså også betydning for det kommunale tjenestetilbudet og kommuneøkonomien. Og så kommer vi til det virkelig spennende, og det gjelder hva er konsekvensen for eierne? Hva skjer? Dette er et oppslag fra Dagens Næringsliv 3. november i fjor, nei, forfjor faktisk, 2014. Og det viser, det er et intervju med en av eierne i Norlandia-konsernet, som da hadde denne avtalen med Moss. Dette viser jo da at det er ganske attraktivt og lukrativt å være eier i et selskap som Norlandia er. De driver med barnehager, de driver med drift av sykehjem, som vi så i Moss, og de driver sykehotell. Og de er blitt milliardærer. Hvordan er virkeligheten ved et sykehjem? Jeg vil påstå at dette er virkeligheten som de fleste av oss forbinder med et sykehjem. Det er en omsorgsfull pleier som ivaretar pasienten på den måten som vi alle trenger i bestemte faser av livet. Det er viktig å være klar over at virkeligheten til eierne av disse kommersielle selskapene, den er en helt annen. Og da er vi over på den foilen som Mona viste. Dette her er virkeligheten til eierne. Hver av disse rundingene er et aksjeselskap. Og eierne er på toppen der. Nederst her så står det blant annet denne Orkerød, altså denne avtalen som Moss kommune hadde med selskapet Norlandia Care Norge AS. Det ligger her nede. Dette er et lite selskap som da er eid av et annet selskap, som igjen er eid av et annet selskap, og dette er hovedselskapet. Alt dette her er systemer som går opp til eierne. Poenget er at Norlandia Care Norge AS, det har altså en omsetning i 2013 på 414 millioner. Så de har mange avtaler, det er ikke bare Moss kommune. De har blant annet en avtale med Oslo kommune om å drive Matsrud hjemme. Den er for øvrig akkurat nå i ferd med å bli terminert. Men de hadde en avtale med Matsrud hjemme, som jeg har lyst til å knytte kommentar til. For det sier noe om kvaliteten på tjenesten.
Noen av dere vil kanskje huske et oppslag på NRK med den anerkjente hudlegen Ole Fyrran, som blitt gammel og dement, og som var på Madsrudhjemmet, som er da, som ligger der. Der er Madsrudhjemmet. Det oppslaget gikk ut på at kona, altså familien til Fyrran, de hentet han hjem igjen fra Madsrudhjemmet, fordi de mente at hans behandling på Madsrudhjemmet var uverdig. Han ble ikke aktivisert, han ble derimot puttet full av piller, uten familiens viten. Det interessante da var jo at konsernsjefen i Norlandia Care, altså dette selskapet, han sa da at det var jo beklagelig, men det var på grunn av ressursmangler og dårlig økonomi. Og da er det nyttig å vite at det året så hadde Norlandia Care Norge AS, altså dette selskapet, de hadde da et driftsresultat på 33 millioner, og de hadde et årsresultat på 25 millioner. Men 23 av de millionene var overført i åpent i konsernbidrag oppover i systemet. Så det er ikke det at det ikke er midler som er poenget. I tillegg så er det viktig å merke seg her at dette er bare en del av selskapene. Det er mange flere selskap i dette systemet. Og Norlandia Care Group AS, de omsatte for 1,4 millioner i 2013, 1,9 millioner i 2014. Dette er bare offentlige tjenester. De har også... det er et poeng å ha med at i 2014 så kjøpte de Hero Group. Ringer det noen bjeller da? Hero Group er de som eier alle, det er det største asylmottaksselskapet, som det har vært mye skriverier om i det siste. Det er da eid, jeg har bare laget nye piler her, fordi at det er eid gjennom de samme strukturer, men det er samme eiere bak, akkurat de samme eierne bak. Disse fire her. Adolfsen, brødrene, og Even Karlsen og Ben Edison. Gjennom da ulike... altså, de røde pilene er for å gjøre dette enklere. De har ikke bare nøyd seg med Hero Group, de har også kjøpt Personalhuset, som er et bemanningsbyrå, som også da krever at det må opprettes flere selskaper, sånn som dette, Scandic Healthcare. Dette er bare for å vise at nye selskaper, nye selskaper etableres, gamle selskaper avvikles. Dette er et fenomen. Det er denne måten som revisorene lager oppskrifter til næringslivet på. Det spesielle er da at dette dreier seg jo om velferdstjenester. Dette er ikke forretningslivet. Dette er offentlige midler. Dette er skattepengene våre som blir slusa gjennom dette systemet på denne måten. Og det alvorlige er jo da at når vi da vet at de pleierne som da fikk ny arbeidsgiver her i Norlandia, de hadde høyere lønn da Norlandia var drevet av kommunen enn det de har etter at Norlandia Care Norge overtok. Gikk ned både i lønn og pensjon. I tillegg så vet vi jo at disse selskapene kjøper og selger tjenester av hverandre i hele veien. Dette er tungt tilgjengelig og offentlig, altså lite offentlighet rundt, og det er jo dette man da forsøker å gjøre noe med i den BEPS-reguleringen som vi har hørt om tidligere i dag. Men det eneste nyttige her, det er utvidet land for landrapportering, som gjør at mer informasjon her blir synlig. Vi skal se litt mer på eierne, for det er jo interessant her, i forhold til problemstillingen om hva som skjer. Fordi det skjer nemlig en omfordeling av våre felles verdier når man bruker disse private aktørene. Og det viser disse tallene her. Og det er viktig for meg å si, dette er ikke for å henge ut bestemte personer. Dette er offentlig tilgjengelig informasjon, og det er, jeg har brukt dette som eksempel fordi jeg har fulgt dette selskapet siden 2009-10. Og som sagt, offentlig tilgjengelig informasjon, så er det jo påfallende at disse eierne som vi ser her, disse fire eierne, gjennom dette systemet, i den perioden fra 2011 til 2013, har økt sin formue på til sammen 214 millioner.
Og vær klar over at dette er da nettotall, og det er ligningstall. Og vi vet jo selv hvordan verdifastsettingen av eiendommen vår er, ikke sant? Leiligheten eller boligen vår er gjerne, den er lavere enn det vi kan få solgt den for. Noe av samme prinsippet må vi legge til grunn her. I tillegg så er det også selvsagt at det ligger helt sikkert også i disse tallene, både bolig, bil, fly, hva vet jeg, men hovedpoenget er altså at disse fire driver bare med dette, og det er viktig. Det er altså en omfordeling som skjer. Mye tid har jeg. Ja. Dette er komplisert. Altså, denne oversikten her er kjempekomplisert. Jeg tenkte jeg skulle vise dere et helt enkelt eksempel, som også er gjennomdokumentert, og som viser hva dette går ut på. Dette er den første saken vi var borte i fagforbundet, og vi begynte å se på dette. Det var Askeladden barnehage i Grimstad. 2008. Da må dere se for dere to fysiske bygninger, som er barnehagen, med 60 unger og 20 ansatte. Da vi fikk en telefon fra et av våre medlemmer, som lurte på hva, her skjer det noe rart nå, det er ikke av i pensjonsordning, og her er noe merkelig, nå kan ikke dere hjelpe oss å se på dette. Da fant vi ut at dette var ikke altså disse to fysiske bygningene, det var tre barnehageselskaper. Det ene der, og så et barnehageselskap til, som begge to var aksjeselskap, og så var det et tredje barnehageselskap, som var et enkeltpersonforetak. Og alle de ansatte, de var ansatt i dette enkeltpersonforetaket, som da ble leid ut til de to andre selskapene. Disse bygningene, barnehagebygningene, de var etablert i et eget eiendomsselskap, som også leide ut bygninger til disse andre selskapene. Og dette var da eid gjennom et holdingsselskap, og det var da eid av mannen til denne dama, som da var daglig leder i barnehagen. Og hun hadde altså en årslønn på 760 000 kroner, pluss netto næringsinntekt på 2,3 millioner, det året som barnehagen fikk 15 millioner kroner i drifts- og investeringstilskudd. Dette er også offentlig tilgjengelig informasjon, veldig gjennomsiktig og veldig oversiktlig, fordi det ikke er så mange selskaper, og fordi det heller ikke er noen skatteparadis eller noen utenlandske selskaper inne i bildet. Men det viser altså et kjempeviktig poeng, nemlig at dette er et fenomen der sånn næringsliv opererer. Spørsmålet er om vi synes dette er rimelig at vi tar i bruk for velferdstjenestene. Fordi det som skjer i fortsettelsen av disse casene, altså selskaper forblir jo ikke små. Bare tenk på Espira-barnehagene, som også begynte i det små, som vokste og vokste. Til slutt så blir det modent, det er det de kaller det i finansverdenen, og da blir det solgt til utlandet. Større og større enheter. Og da kan vi se på ett tilfelle til som sier noe om fortsettelsen, og det gjelder Aleris. Aleris er jo i Norge, driver med tre typer oppgaver. De driver noen sykehjem, det er den minste delen. De driver med spesialisthelsetjeneste, altså sykehus. Aleris helse har vel avtale nå, tror jeg, med alle landets helseforetak, hvis jeg ikke tar feil. Aleris driver også 130 bofellesskap rundt omkring i hele landet, for da gjennom avtaler med Bufdir og UDI. Stor aktivitet. Alle disse selskapene er eid av Aleris AS i Norge, som igjen er eid av Silera Norway AS. Men det er igjen eid av Silera Sweden AB, og så er det Aleris Group, og så går dette oppover til Investor AB, som er det som er det interessante, eller det er ett av to interessante ting her. Dette er bare noen få selskap, det er mange, mange flere på alle sidene her. Det som er interessant aller først, det er jo, hva er det som gjør at en industrimagnat som Wallenberg-familien, som i 100 år har drevet med finans- og industrivirksomhet både i Sverige, Norge, i verden rundt, altså i over 100 år, finner det interessant å drive så stort i helse og omsorg og velferd?
Hva forteller det oss? Jo, det forteller hvert fall meg at Wallenberg-familien mener at her det virkelig stor avkastning å hente. Det kan ikke være noe annet. Eller så hadde de faktisk ikke gjort det. Og det interessant, og det bekymrer meg, og det bør bekymre flere, mener jeg. En annen interessant ting i forhold til, selve organiseringen her, den knyttet litt opp mot det som vi har nå på høring av rapporteringsforslag fra regjeringen når det gjelder land for land rapportering for skatteformål. Fordi i Norge så har såkalte underkonsern, de behøver ikke lage konsernregnskap. Og det betyr at når det gjelder skatt i Norge, så opplyses det, altså det ingen av disse selskapene betaler skatt. Det er null i skatt i 2013 og 2014. Men informasjonen om skatt, den ligger i Aleris Group AB i Sverige. Der ligger informasjonen om skatten til disse selskapene. Det som viktig, og som også har vært sagt litt tidligere, det forvirringen rundt informasjonen. Vær klar over at det som står i balansen som betalbar skatt og skattekostnad i resultatregnskapet, det sier ikke noe om hva som faktisk betalt skatt. Vær klar over det. Så her det behov for å gjøre noen endringer, og det som i hvert fall bør skje, at et hvert konsern i Norge som driver virksomhet i utlandet, må avlegge konsernregnskap med denne, og så det da informasjon om skatt som må komme i tillegg. Men det unntaket for underkonsern, det en virkelig ulempe for oss som ute etter informasjon, og som bare har tilgang til offentlig informasjon. Da har jeg vist noen konkrete case, og så skal jeg si litt om den generelle forskningen oppsummeringsvis på dette. For det jo ganske godt dokumentert allerede at disse økonomiske besparelsene som man forventet å få ved å konkurranseutsette en del av disse velferdsoppgavene, de har man faktisk ikke oppnådd. Både Laura Hartmann i Sverige og den store forskningsrapporten fra Danmark med 3893 konkrete konkurranseutsettingscase som undersøkt, konkluderer altså med at det ingen økonomiske besparelser, og hvis det besparelser, som det var, jeg tror det var under 10, altså det veldig, veldig få av denne store undersøkelsen, hvis det besparelser, så det fordi at ansattes lønn og pensjon redusert. Og så venter vi da spent på fortsettelsen til det som Alexander Berg-Eriksen har vært gjennom nå, og som kommer i 2016, som sier noe om også hvordan selskapene har forsøkt å tilpasse seg altså skatteplanlagt, om det noen skatteflukt å påvise der. Så det blir veldig spennende å se. Men det jo dette jo da bare forskningen. Hvis vi ser på konsekvensene igjen da, hva konsekvensene av alt dette her? Det jo en del forskning som begynner å bli veldig interessant nå, som begynner å komme. Og det jo jeg bare nevnt på Thomas Piketty og Anthony Atkinson her som to. Og spesielt Piketty sin store samling av data fra mange land, hvor hans konklusjon at formuene i verden faktisk i ferd med å samles på få hender. Og i den sammenhengen som vi snakker nå, så det jo interessant å se på hva han ser på som årsakene til dette. Og da nevner han jo globalisering og privatisering av offentlige tjenester, og selvfølgelig også andre ting med privatisering, og lavere beskatning av de rikeste. Altså den at man har denne progressive beskatningen nesten fraværende. Han nevner også at manglende innsyn da en premiss for at dette fortsatt mulig. Det nevnes også noen løsninger i forhold til dette, for det jo ingen tvil om at det dette fører til, det jo et annet samfunn. Hvis vi ikke får gjort noe med det. Det fører til altså, større forskjeller blant folk, og da trenger vi noen løsninger. Og den rapporten som kollegaen min, Halvard Bakke, har funnet frem til, og som hvor, eller ikke rapporten, men dette sitatet, da rapporten ble presentert
Det er kjempeinteressant i det forhold til det. Fordi at denne rapporten som heter In It Together, Why Less Inequality Benefits All, det er interessant at den kommer fra OECD, og den var presentert i mai nå i 2015. Og i forbindelse med presentasjonen så sa generalsekretæren i OECD at det som betyr noe for veksten er ikke bare at de fattigste sakker akter ut. Det går like mye, det angår like mye lavere middelklasse og vanlige arbeidere. Vi må derfor fokusere langt mer på de 40 laveste på lønnsstigen. At de taper terreng er det som blokkerer sosial mobilitet og bringer ned den økonomiske veksten. Og så igjen det som Britt Silseth sa i sted, vi er kommet til et vendepunkt, vi må fokusere på hvordan veksten blir fordelt. Det er fordelingen det er snakk om. Og dette er jo, Norge har jo da på en måte en oppskrift på dette gjennom den norske modellen, og det er jo mange ting som man kan si om dette, som angår da spesielt skatt, altså at man må gjøre noe med beskatningen i forhold til de som ligger øverst, og de som og kanskje redusere skatten til de som 40% som ligger nederst. Hele poenget er jo å stimulere til vekst gjennom å øke kjøpekraften. Det er så enkelt som det. Men i forhold til den problemstillingen som vi snakker om nå, så er det mer interessant å se på årsakene til at dette oppstår. Og da mener jeg at årsakene til den omfordelingen som har skjedd, som vi har påvist at har skjedd, den gjør at det er to ting som er viktige fremover. Og det ene er å sikre at offentlige midler faktisk blir brukt slik de er tenkt. Altså bruken av skattepengene. Og det andre, det er å hindre at selskaper kan drive med den skatteflukten som de beviselig gjør. Da er jeg ferdig. Takk for oppmerksomheten. Ja, aller først litt kort om bakgrunnen for prosjektet. Her i dag skal jeg få ta og fortelle om mulige endringer i skatteinntekter som følge av privatisering og konkurranseutsetting av kommunale tjenester. Jeg kommer til å bruke begrepene privatisering og konkurranseutsetting litt om hverandre, selv om ikke det er helt korrekt. Presentasjonen min er basert på et pågående prosjekt på Høgskolen i Hedmark. Det er da avdeling Rena. Prosjektdeltakerne er professor Bjarne Jensen og høgskolelektor Stein Antonsen og undertegnede. Vi er to samfunnsøkonomer og en revisor, så vi har et godt tverrfaglig samarbeid. Og det er et veldig interessant og spennende prosjekt, selv om det er veldig omfattende og mye usikkerhet i forhold til blant annet datagrunnlag. Litt om bakgrunnen for prosjektet. Det er Fagforbundet som er oppdragsgiver for prosjektet, og det kommer som følge av en rapport fra LO i 2013 av Knut Tonstad, som ser på konkurranseutsetting i nordisk sammenheng. Finansieringen står også Fagforbundet for, men vi har tatt en selvstendig valg av problemstilling og områder vi ser på. Og da er det to områder vi ser på. Det er barnehage og pleie og omsorg i institusjon. Årsaken til det er at det her er store, viktige tjenesteområder for kommunen. Stod for 51,8% av nettodriftsutgifter, og man har innslag av både privat og kommunal aktører. Problemstillingen vår henger sammen, men den er todelt. Og den første aspektet ved den er hvilken effekt har konkurranseutsetting av kommunale tjenester på skatteinntektene til det offentlige. Det vil si hvilken provenyeffekt har konkurranseutsetting. Og hvor provenyeffekt forstås som endringer i skatteinntekter som følge av et tiltak. Neste moment ved problemstillingen vår er hva er mulig størrelse på provenyeffekten. Det er kanskje den vanskeligste aspektet ved problemstillingen, å finne et godt estimat for det. Vi ser da på inntektssiden til det offentlige, og hvordan det påvirker omfanget av skatter og avgifter. Og det er pågående arbeid som vil fortsette i løpet av 2016. Men det har vært noen utfordringer med å få tak i data, men det er en kontinuerlig prosess. Videre nå så tenkte jeg å forklare litt om de sektorene vi ser på.
Aller først om utviklingen av barnehagesektoren fra 2000 til 2014. Her kan man se at det har vært en relativt kraftig økning i antall private barnehager fra 2001 til 2008. I forhold til kommunale barnehager så er man nå på samme nivå som man var i år 2000. Fordelingen mellom kommunale og private barnehager har derfor vært en endring, slik at det er nå et flertall av private barnehager. Hvis man ser videre på vekst i antall barn, så har det også vært en meget kraftig vekst i antall barn. Og der har også veksten vært kraftigst i privat sektor. Det har vært en relativt god vekst også i kommunal sektor, men lavere enn i privat. Man kan også se faktisk, eller man kan ikke se ut av denne figuren her, men i 2014 var det første år man hadde fall i antall barn i barnehager. Det har også samtidig vært en vekst i antall årsverk i både privat og kommunal sektor, men det har veksten i antall årsverk vært sterkest i privat sektor. Og man kan også se at den har vært sterkere enn vekst i antall barn, som også har ført til at antall barn per årsverk har falt. Fra 2000 var det en relativt stor differanse mellom privat sektor og kommunal sektor, så er det nå en lavere differanse. Det kan være et tegn på kvalitet. I forhold til datagrunnlaget innenfor pleieomsorg er det litt mer utilgjengelig og mindre omfattende enn barnehagesektoren. Årsaken til det er at tidsserien er kortere, og det er litt forskjellig definisjonsbruk. SSB har endret litt definisjonsbruk, og det er litt usikkerhet i forhold til datagrunnlaget. Blant annet på strukturelle data som antall plasser og antall institusjoner, så definerer man det som pleie og omsorg, mens når man ser på lønnsstatistikk, så er det sosial- og omsorgstjenester. Derfor ønsker vi også å søke om annet datagrunnlag for å korrigere for eventuelt feilskilder i datamaterialet. Men hvis man ser på de dataene man har foreløpig, så kan man se at her er fordelingen mellom privat og kommunal sektor annerledes. Her er kommunal sektor mye større enn privat sektor. Men det har vært en endring her også, fra at kommunal sektor hadde 92,1% av antall institusjoner og plasser, så har man nå kommet ned til et litt lavere nivå. Det som er spennende med det datagrunnlaget her, er at det også gir muligheten til å skille mellom private ideelle og private kommersielle aktører. Hvis man da ser på utviklingen mellom de tre aktørene, altså ideelle, kommersielle og kommunen, så ser man at bildet er litt annerledes. Fra 2009 til 2014 så lå kommunal sektor ganske i ro i forhold til antall institusjoner og plasser, mens ideelle aktører falt både i antall institusjoner og i antall plasser, mens kommersielle aktører hadde en kraftig økning både i institusjoner, men spesielt i antall plasser med hele 45% fram til 2014. Ja, det var litt kort om de tjenesteområdene vi ser på. Så går vi videre til de to overordnede provenyeffektene som følge av konkurranseutsetting. Den første er flytting av skattegrunnlaget ut av Norge som følge av utenlandske eierskap og selskapskonstruksjon. Vi har fått innvilget en søknad fra Skattedirektoratet om ligningsopplysninger, konsernbidrag og transaksjoner. Det er det hovedsakelig Stein Antonsen kommer til å jobbe med den problematikken. Det jeg skal jobbe med aller mest, og har jobbet med mest, er effekt nummer to. Og det er endret lønn- og pensjonsvilkår for ansatte i konkurranseutsatte virksomheter, og dermed endret grunnlag for det offentlige. Og der er det en god del undermomenter som jeg kommer nå snart til. Men aller først, litt om forutsetninger og rammeverket for våres rapport og modell også. Ja. Forutsetningen er slik at konkurranseutsetting fører til samlet sett en flytting av arbeidstagere fra kommunal sektor og til privat sektor. Det er en prosess som går over tid, men den kumulative prosessen er der over tid, som sagt. Hvis det da er forskjellig lønnsnivå og pensjonsavtaler, kan det da ha en provenyeffekt. Derfor blir det avgjørende å finne lønnsnivået og pensjonsavtalene i sektorene for å kunne estimere om det er en positiv eller negativ provenyeffekt. Hvis det er slik at det er høyere lønn og bedre pensjonsavtaler i privat sektor, da følger det isolert sett til at konkurranseutsetting vil føre til økte skatteinntekter og motsatt.
Så, da går vi litt, litt mer til konkrete effekter innenfor eller konkrete provenyeffekter innenfor hovedeffekt nummer to. Og her har man mange effekter. Det første er lønnseffekten. Med endringer i lønnsnivå så kan man, vil man også få endringer i omfang på inntektsskatt, arbeidsgiveravgift, fremtidig skatt på pensjon og skattepenger. Endringer i pensjonsavtalen vil også føre til endringer i skatt på pensjon. Og samlet sett så vil endringer i både inntekt og pensjon gi en annen disponibel inntekt til arbeidstageren, som igjen kan føre til endret konsum, som igjen kan føre til endret samlet merverdiavgift til staten. Så kan også endringer i både lønn og pensjonsvilkår føre til endringer av arbeidstilbudet. Men det er igjen avhengig av størrelsen på endringene, på hvem som opplever endringene, og i hvor stor grad det er mulighet til å endre arbeidstilbudet. Men også arbeidsetterspørselen kan bli påvirket ved at man kan ha forskjellig bemanningsstruktur og forskjellige bemanningsønsker innenfor kommunal og privat sektor. Foreløpig så har vi ikke implementert noen av de effektene i prosjektet, men er en av de tingene vi kommer til å tenke på om vi skal implementere. Så har man også institusjonelle effekter. Større endringer av strukturen kan også endre også forhandlingsgrunnlaget mellom arbeidstager og arbeidsgiver. Og så kan eller privatisering eller konkurranseutsetting også føre til at man får også et skattepliktig årsresultat fra private aktører, hvis de da har innlandske eiere eller man ikke har aggressiv skatteplanlegging. Jeg har foreløpig jobbet mest med den første effekten, lønnseffekten, og effekt nummer tre, som er inntektseffekten. Og de effektene kan også bli beskrevet i det lineære ligningssystemet her. Det skal jeg ikke bruke tid til å forklare nå, for da tror jeg kan holde på hele ettermiddagen. Men det som er viktig som å poengtere nå, er at Apple har ødelagt ligningssystemet mitt. Det er dårlig Apple. Ja, vi går videre. Ja, det som er avgjørende er å finne gjennomsnittslønna for kommunal og privat sektor. Og tidligere forskning viser at man har høyere samlet sett lønn for privat sektor, men det er sterkere lønnssammenpressing i kommunal sektor. Det er for øvrig sterkere lønnssammenpressing i statlig sektor. Da har vi to personer fra Telemarksforskning som har jobbet en god del med barnehager, blant annet. Og de fant i 2015 at personalkostnadene per årsverk er høyere i kommunale barnehager enn i private, kommersielle og private familiebarnehager. Det er også når man korrigerer for pensjonskostnader. Så hovedmomentet er å finne et godt estimat for gjennomsnittlig månedslønn for arbeidstagerne. Og da har vi jobbet litt med det. Vi hadde en tidlig avveining om vi skulle bruke tarifflønn, eller om vi skulle bruke lønnsstatistikk for å finne et godt estimat på gjennomsnittslønn. Utfordringen med å bruke, tarifflønn er at lokale forhandlinger kan skape et annet skattegrunnlag enn det som står i tariffavtalen. Derfor bruker vi lønnsstatistikk. Vi bruker gjennomsnittlige heltidsekvivalenter, som vil tilsi at man finner gjennomsnittet når man beregner hva deltidsansatte ville tjent hvis man jobbet i heltid. Det var også en tidlig utfordring med å anskaffe det datagrunnlaget ved at det ikke er offentlig tilgjengelig. Men vi har bestilt det og fikk det produsert av SSB. Det er aggregert tall, men det er basert på et stort datagrunnlag. Et stort uttrekk fra private arbeidstagere og et samlet sett uttrekk fra alle kommunalt ansatte. Det kommer som sagt også årlig, så neste gang det kommer er nå i februar og mars. Det som er litt utfordrende med det datagrunnlaget er at det ikke skiller mellom kommersielle og ideelle private aktører. Derfor har vi søkt blant annet om mikrodata, som forhåpentligvis gir oss den muligheten, men også mulighet til å gjennomføre statistiske analyser, slik at man kan korrigere for forskjellige variabler som kan påvirke lønnsnivået. Da går vi videre for å se på det faktiske gjennomsnittlige månedslønnen per arbeidstager. Og det aller først innenfor barnehage.
På denne figuren her så har man på y-aksen, altså den vertikale aksen, netto månedslønn. Og det er da summen av avtalt lønn og tillegg som overtidstillegg og uregelmessighetstillegg. Også bonus for noen private aktører. På den horisontale aksen så har man tida fra 2008 til 2014. Figuren viser at for alle de årene så er det gjennomsnittlig høyere lønn i kommunal sektor enn i privat sektor. Differansen er tydelig og er der hvert år, dog med noe variasjon. Går man videre og ser på hva gjennomsnittlige heltidsekvalenter er for sosiale omsorgstjenester i institusjonen, så ser man samme bilde. Der kan man også se at gjennomsnittlig lønn er også høyere enn i barnehagene. Fra 2008 og frem til ca. 2011 så ser man at lønnsdifferansen blir mindre, men fra 2011 og imot til 2014 har den økt noe. Hvis man da ser på den prosentvise lønnsdifferansen, så ser man at den faktiske differansen varierer fra år til år. I 2008 hadde man en differanse på 9,3% for ansatte som jobber, eller man hadde 9,3% høyere lønn i kommunal sektor enn i privat sektor innenfor sosial- og omsorgstjenester. Den var lavere i barnehager, men i løpet av tidsperioden så har den økt til 8,3. Det kommer som sagt nye tall i mars og februar, så det blir spennende å undersøke utviklingen. Jeg har veldig god tid på meg, vet du, så nå skal jeg bare ta det med ro og bare nyte siste delen her. Hvis man da ser på gjennomsnittet, både for barnehage og for sosiale omsorgstjenester, så er den på rundt 6% i løpet av tidsperioden. For barnehager så har man noe høyere avtalt lønn og noe høyere overtidsbetaling i kommunal sektor. I kommunal sektor innenfor sosial omsorgstjeneste så har man faktisk lavere avtalt lønn enn man har i privat sektor, men man har betydelig høyere tillegg for uregelmessig arbeidstid i kommunal sektor enn i privat sektor. Så da har vi en foreløpig konklusjon, og det er at det er indikasjoner på at konkurranseutsetting gir en negativ provenyeffekt. Det vil si at det er indikasjoner på at konkurranseutsetting kan føre til lavere skatteinntekter for det offentlige. Foreløpig så har jeg hovedsakelig sett på lønns- og inntektseffekten. Men det er så klart veldig viktig å implementere de andre effektene som kan også påvirke nettoresultatet. Og effekten kan bli noen dempet ved at det er noen forskjellige effekter som kan påvirke positivt og negativt. Men det er fortsatt noen kritiske momenter ved foreløpig konklusjon. Og det første er datagrunnlaget. Det datagrunnlaget vi har fra 2008 til 2014 kan også gjenspeile historiske tilfeldigheter. Det vil da si at man hadde en veldig kraftig vekst i antall barnehager frem til år 2000, som kan påvirke lønnsnivået innenfor privat sektor ved at man får en god del yngre arbeidstagere som har lavere ansiennitet enn i kommunal sektor. Datagrunnlaget er altså gjennomsnittet for alle utdanningsgrupper, slik at en forskjellig bemanningsstruktur vil også påvirke det. Nå fikk jeg beskjed om stopp, men her så er det 17 minutter. Men jeg kan slutte nå. Ja, nei, litt helt til slutt på avslutning. At, som sagt, det er indikasjoner og at det er en negativ provenyeffekt. Men vi må jobbe videre med det. Vi må også implementere flere effekter. Og så ønsker vi å ha søkt om også mer mikrodata, som gjør at vi kan gjennomføre flere statistiske analyser, slik at vi kan kontrollere for alder, kjønn, ansiennitet, utdanning og geografi. Og vi satser på å bli ferdig i løpet av 2016. Takk for meg.